Har du gode løsninger i bygg for å gjøre bygget mer energieffektivt, så blir bygget også lettere å drifte. Det blir smartere bygg å drifte. Men dessverre så er det både kompetansemangel på innkjøp, det er også på spesifisering av nye løsninger, men også politiske virkemidler. Så det er en kombinasjon av forskjellige tiltak som gir de 50%. Vi kan ikke bygge byggene så energieffektivt at de ikke bruker. Da tror jeg vi ikke kan puste der. Vi kan heller ikke automatisere oss i gjeld. Da klarer vi ikke å bruke byggene. Så det er en kombinasjon av lokal produksjon, ikke-bruk og smart bruk av energi som gir oss den totale verdien. For eksempel energimerkeordningen i dag, den er jo basert på en statisk vurdering av bygget når den ble bygd, og FTV-dokumentasjon på bygget. Den kunne vært enda bedre i forhold til at man faktisk energimerker på en dynamisk måte på hva er det faktisk bygget bruker per kilowattime per kvadratmeter. Og den bør også fornyes, slik at du må hele tiden holde energiforbruket på et nivå som kvalifiserer for et B-bygg. Og kanskje du kan bli et A-bygg hvis du gjør mer tiltak, eller så kanskje detter du til C-bygg. Og den savner jeg og ønsker at det skal bli fokus på. Da tvinger vi litt, samtidig som vi kanskje har noen insentiver på å gjøre investeringer, til å bruke teknologien for å holde energinivået lav. Ha 24-7 innsikt på hva er det som skjer i byggene, energimessig, driftsmessig, og heller stoppe på en måte forbruket før den når høyder som kommer ut av kontroll. Alle kognitive verktøy som 24-7 analyserer bygget, og gir deg egentlig bare forslag til at her har du dine fem verste energityvene i bygget, gjør noe med de. Ikke gå og fikse, bytt alle ledd til ledd ennå. Du har de fem som er verre. Bytt de, eller fiks de, og så får du fem nye forslag. Og bruke teknologien i dag til å få bedre bygg over tid.